Så det vi kan gjøre nå, det er å prøve oss å legge til en racerbil til prosjektet. Så hvis jeg lukker bare denne terrengeditoren. Og hvis du ikke har den her oppe, sant, så er det å gå på View. Og så den hammeren her. For den kan skru av på det her. Så ser du at jeg har søkt på race car. Og her er det mange du kan velge mellom. Jeg prøvde først med Chevroleten her. Så når jeg klikker der, så er det 35 skript, så det er litt avanserte greier. Så det er jo om å gjøre å få denne bilen til banen, og da må du gå på home, og så må du gå på det her greiene her oppe. Du kan først ta move, så at jeg får den ut i banen der. Sånn. Den er kanskje litt stor, så hvis du går på scale, gjør den litt grann mindre. Den forsvant den bak der. Greien der. Og så kan jeg prøve å kjøre spillet og se hvordan det her ble. Play. Så hopper han ned. Nå har jeg fjernet den her baseplaten, så den er ikke her lenger. Så hvis jeg springer bort til den her bilen. Men som du ser, det er en skikkelig drifter, så det her går jo helt galt for meg. Kanskje det går for deg, men for meg så blir det helt umulig, så jeg må bare stoppe det. Så det jeg fant ut av, det var at jeg kan jo bare la den bilen der stå. Hvis jeg tar den her Red Roblox Racer Car, så ble det litt bedre. Den har 17 skript i seg. Jeg er ikke helt sikker på at det var akkurat den bilen der, men vi skal nå rotere den først, sånn at den kommer. Da brukte den grønne for å rotere den retningen her. Da tar vi move og flytter den bort til banen. Prøver å kjøre her igjen, og så lar vi han hoppe inn i den røde bilen i stedet. Det var merkelig. Jeg får ikke starte bilen, men så den tar jeg vekk sånn personlig, så jeg trykker på delete der. For det var nemlig en annen rød race car. Jeg skal se om jeg klarer å finne den. Jeg tror det var et stykke. Den der var det. Roblox Red. Den prøvde jeg. Og den er ikke så dum. Så hvis jeg går på rotate igjen, og så tar den grønne her, og så roterer jeg. Og flytter den bort igjen av der. Vi ser om den trenger å skaleres. Nei, kanskje ikke. Du kan jo gjøre den litt mindre hvis du vil, eller større. Det avhenger av hvordan det ser ut banen og bilene for deg. Ideen min var jo at det skulle være to biler der, så man kunne konkurrere med hverandre. Og denne bilen er i hvert fall lettere å kjøre. Men du ser at hvis du kjører utenfor der, så går jo tida fortere. Og det er klart at det kan være lurt å lage terreng som gjør at det er umulig å komme seg ut av banen og sånn der. Så det var nå to biler, men du kan jo prøve dine egne biler hvis du vil det. Selvfølgelig.